Snurrevad har blitt det viktigste redskapet i kystfisket. Og omtrent 45% av torsken som landes fersk er fanget med dette redskapet. Snurrevad er en slags not som settes rundt der fisken står og trekkes inn mot båten med lange tau, sånn at fisken blir samlet i en sekk nederst i nota. Populariteten til snurrevad skyldes nok at det er et enormt effektivt redskap, særlig når fisken står samlet. Så det kan gi store fangster, og kvaliteten kan også bli veldig god. Samtidig har redskapet noen kvalitetsutfordringer. Det skal jeg snakke nærmere med han Torbjørn om. Ja, Torbjørn, kan du si litt om bakgrunnen for dette prosjektet? Ja, det var egentlig brødrene Karlsen på Husøya som adresserte et problem med stor torsk som ble levert fra Snurrevad. Den skulle gå inn i saltfiskproduksjonen deres, og de så det at det var kvalitetsutfordringer, spesielt relatert til blodskader innvendig i fisken. Så vi har jo jobbet med brødrene Karlsen. Vi har også hatt Nergård i Senjahopen med, og så fartøyer som leverte de ulike plassene da, for å se på fartøyer som da med snurrevad leverte dit, for å se på hvordan var fangstene deres. Hvordan har dere forsøkt å finne svar på de her spørsmålene? Vi var jo der både på begge anleggene og så på fisk som da var slødd. Vi så på flekkafisk og vi så på saltfisk. Og da prøvde vi liksom å finne ut av hva var de viktigste skadene. Og da kom vi fort fram til det at det var blødninger innvendig i fisken som vi relaterte til sprenging av svømmeblærer. Og det er jo noe som skjer når fangsten eller snurrevaden blir løftet opp fra bunnen og fisken følger med, og da utvider gassen i svømmeblæra seg. Og så til slutt så sprenges den. Og da så vi at det kom blødninger innvendig i fisken, relativt store blødninger. I tillegg så vi det at det var en del skader som gikk på rett og slett at ryggen var knekt på fisken. Og da fikk han jo både veldig store blødninger, men også litt knust muskel og sånt. Og det er klart at dette er jo veldig negativt, spesielt for bedriften som skal selge disse produktene. Ja, og det er vel også, og det her gjelder jo bare den store, altså over 8 kilo eller sånn. Ja, for det er et veldig godt spørsmål, for det så vi kjapt det at det var den store fisken som var mest utsatt for de her type skadene. De dataene er veldig klare i prosjektet, at jo større torsken er som blir levert eller fanget med snurrevad, jo mer skader igjen. Og jo større sannsynlighet er det at han blir faktisk nedklassifisert, og at bedriften tar penger på dem. Så det er helt klart at stor fisk får en ekstra belastning under snurrevadfangst. Men hva dere har funnet ut da i forhold til hvordan de her skadene oppstår? Hva er det som forårsaker det her? Ja, det vi så etter hvert med, så jeg sa det var 2 typer skader, men for eksempel den som har knekt rygg og sånn på fisken, det så vi fort at det var relatert til diameteren på rørene på fartøyet. Var det for små diameter, så er det jo en torsk på 8 kilo pluss, han blir rett og slett for stor. Han kunne knekkes der. Og så vi at rør og bein, altså hvis de var for skarpe, så ble det for stor belastning på fisken. Altså han blir for stor for de rørene. Ja, det her høres jo ikke bra ut, hverken når det gjelder fiskekvalitet eller fiskevelferd. Har båtene eller industrien gjort noen tilpasninger for å forbedre denne situasjonen? Den ene båten som hadde utfordringer knyttet opp til rør og bein og pumpesystemet har bygd om, og dermed så har de fått bedre flyt av fisken, og dette er det tiltak som hjelper å heve kvaliteten på fisken. Takk for praten, Torbjørn. Det er jo veldig interessant å høre at dere har gjort noe som er nyttig for næringen, og som kan gi bedre kvalitet og fiskevelferd. Og til syvende og sist også økonomi for både båt og landsida. Takk for praten, Geir.